Når vann fryser til is, så utvider det seg. Det derfor colaflasken kan eksplodere når du legger den i fryseren. Du kan også undersøke denne effekten selv når du lager isbiter. Hvis du fyller vannet nesten helt opp til kanten på isbitbrettet, vil isbitene bule godt over kanten så snart vannet har frosset til. Telen, som et annet ord for frost, kryper ned i bakken og kan ha den samme skadelige effekten på jernbanelinjer, veier og bygninger hvis vi ikke gjør godt nok grunnarbeid. Det skjer heldigvis sjeldent at et bygg blir ødelagt av tele. Men hvorfor er det sånn egentlig? La oss se på hva som skjer når hus bygges med to ulike forutsetninger. På udrenert masse, uten isolasjon på utsiden og ut fra grunnmuren, og på drenerende masse, med isolasjon og drensrør. Ulike underlag reagerer ulikt når de får tilført vann. Har du drenerende masse med store og små steiner, vil vannet renne rett igjennom. Det en fordel når vi bygger hus. Fin sand og jord oppfører seg helt annerledes. Den svulmer opp og tar til seg store mengder vann. Det kan være veldig problematisk når vi bygger hus. Hva skjer hvis huset blir bygget på fin sand og jord, altså telefarlig masse? Og vi i tillegg dropper markisolasjon og drensrør. Jorden fryser alltid fra bakkenivå og nedover rundt yttersidene av huset. Vi har ingen beskyttelse mot telen, og dermed hever yttersidene seg. Det kan få katastrofale følger som store sprekker i vegger og i fundamentet. Betyr det at vi ikke kan bygge hus på vannholdig jord? Jo da, det kan vi. Men da det viktig å ta de nødvendige forholdsreglene. Først må vi passe på at jorda godt drenert. Byggegropa fylt opp av større steinmasser, som vi kaller grovpukk, i bunnen. Og finere pukk, altså grus, over drensrør. Denne massen utvider seg ikke, fordi vannet renner ut mellom steinene før det rekker å fryse. Stein og grus dermed ikke telefarlig masse. I tillegg det viktig å isolere bakken der huset skal stå for å hindre at jorda fryser. Ringmursisolasjon og markisolasjon hindrer at det blir minusgrader under fundamentene og under gulvet. Så nå vet dere hva tele og hvordan det kan påvirke jorden og huset det står på. Men heldigvis kan vi forhindre det med god kunnskap om isolasjon og drenering.